Jeg lagt ut søk åt Johan her. Det driver han hardt. Jeg slår lengt fra til den godbiten. De ligger her. Og han driver og lurer. Han fant så mye. Johan, søk! Flinket! Hvordan du finner det, Mathias? Der er en teller. Ja, jeg er nok over siden og sett nedslaget. Det var flinket! Han vant den nå! Ja, flink! Dennis, fant du ingen? Se her, folkene har man sett veldig bra. Sitt! Sitt! Så flink! Og flink! Og bra! Dennis, kan du sitte? Sitt! Så flink!